God kveld. Jeg har veldig lyst å lage en god dessert. Jeg ble veldig fysen på noe godt. Det regner ute, det mørkt og det kaldt. Og så tenkte jeg har hjemmelaget eplemos. Jeg har tørre brødskalker, glutenfri, havrebrød. Så hva vel bedre enn å lage den gode gamle desserten som kalles for tilslørte bondepiker. Det jo en gammel dessert faktisk, som det en gammel dikter. Han var vel dikter, han var vel flere ting. Ivar Aasen. Han var faktisk født i 1813, som prøvde å fri, eller han fridde faktisk til en bondepike flere ganger, men han fikk nei. Så til slutt så ble han invitert til henne, under kanskje litt sånn falske forhåpninger til at han kunne få smake på hennes godsaker. Og det hun da serverte var denne desserten, og han ble jo ganske skuffet når det bare ble en dessert og ikke henne. Så da fikk dette navnet tilslørte bondepiker, og det refererer da til at hun tilslørte, altså dekket hans virkelige intensjon da, ved da å tilby han en dessert i stedet. Men nok om det, vi får sette i gang og lage deilig tilslørte bondepiker. Da begynner vi med å skjære opp brødskalkene i biter. Da var de kappet opp. Og så velger jeg å kjøre de litt i en håndmikser. Så jeg får de enda... Så det lettere å få de i små smuler. I stedet for å steke disse store, så. Sånn, tenker det bra, ja. Og man trenger ikke å tenke at det bare brød som kan brukes. Man kan bruke småkaker, kjeks, alt som man liker, kan man bruke. Ja, da skal det steikes. Da starter vi plata. Så tilsetter vi smør. Da kan man velge hva slags smør man ønsker. Dette her laktosefritt. Det var litt smuler igjen på fjæra, så da putter vi det oppi. Ingenting skal gå til spille her. Der. Og så skal vi ha litt sukker og kanel. Og sukker kan man jo velge litt selv hvor søtt man vil ha det. Jeg har da 5 teskjeer sukker og en sånn cirka halv teskje med kanel. Og blander alt sammen. Sånn, da stekes dette her i cirka 5 minutter kanskje. Og så det viktig å røre godt hele tiden, for det skal jo ikke bli brent, det skal jo bare stekes. Og så kan man jo tilsette litt mer smør, hvis man ønsker det. Men ikke alt for mye, for det skal jo være tørt når det ferdig. Da det viktig at sukkeret smelter inn i brødsmulene. For du skal jo ikke
Når du spiser det her, så skal du ikke på en måte kjenne sukkeret. Du skal ikke tygge sukker. Du skal bare... Det skal bli litt sånn karamellisert. Og så får du en sånn veldig fin brunfarge da. Det fine med å bruke skalker, det er jo det at det er jo ikke alle som er så glad i å spise brødskalker. Så da kan det jo brukes til noe godt i stedet. Og hvis man velger å bruke småkaker eller kjeks som er søte fra før, så må man smake seg til med sukker for at det ikke blir for søtt. Da tror jeg dette begynner å nærme seg. Det blir ferdig. Da skal jeg helle det oppi en skål. For nå er det viktig at det her skal avkjøles helt. Det lukter jo kake. Jeg tror jeg nesten må smake litt. Tenk at brød kan bli så godt. Altså at brød er jo godt, det er ikke det, men at brød kan være så godt som at man tror det er kake. Da skal vi la dette her avkjøles. Og når dette her er blitt helt avkjølt, da skal vi piske krem, og så skal vi lage desserten og dandere den pent i glass. Nå er brødsmulene snart blitt kalde, så da tenker jeg å piske krem. Dette er vel cirka 3 desiliter kremfløte, laktosefri. Og så tar jeg oppi en teskje cirka med vaniljesukker. 3 teskjeer sukker. Og dette her er jo slik man kan gjøre etter hvordan man vil selv ha det, hvor søtt man vil ha det. Og så pisker vi. Da var den ferdig. Den så veldig fin ut. Sitter godt i bollen. Da skal vi se om smulene er blitt nedkjølt. Skal jeg gå og hente de. Da var den klar. Bare hør på den fine lyden. Du hører at den er karamellisert. Åh, dette gleder jeg meg til. Da skal vi porsjonere det i glass. Og da hadde jeg litt hjemmelagd eplemost. Eplemos, mener jeg. Fra epler som jeg plukket tidligere i høst. Og da begynner vi med brødsmulene. Som ikke lenger er kjedelige brødsmuler, men nesten litt sånn crispy kjeks. Da har jeg noen gamle glass. Nå er ikke dem like gamle som han godeste Ivar Aasen. Men at de er rundt 100 år, det er det i hvert fall, det vet jeg. Da smaker det litt ekstra godt. Da begynner vi med det tørkede og karamelliserte brødsmulene. Og så tar vi litt
eplemos. Hvor mye kan man velge selv. Det litt sånn smak og behag. Så det det ingen fasit på. Og så tar jeg litt mer smuler. Så tror jeg vi tar litt krem. Trenger jo ikke bare ha krem på toppen. Og så topper vi med litt krem. Helt til sist. Så det alltid viktig å huske at det jo aldri fullt før det renner over. Så man skal ikke tenke på det. Ikke være beskjeden. Sånn. Da så skal jeg overraske mannen min med deilig tilslørte bondepiker. Da var dette klart til å nytes. Da skal jeg rope på min fineste mann, og så skal vi nyte dette sammen. Og litt krem kan jo, hvis vi har lyst på litt ekstra krem, og de smulene som var til overs, her i glass. Og da håper jeg at jeg har inspirert noen der ute til å lage denne deilige desserten. Og så lik hvis du ønsker det, og abonner gjerne hvis du liker det du ser. Og takk for at du så på. Ha det bra!